Og der er et nydeligt multibadar på bordet her på matbiten. Laks, safransos, steke, det er godt du. Åh! Oh. Her er bilder som driver skryter av at jeg har på utstilling her borte. Ja, litt kjekt. Og så er vi en ny dame som er og jobber. Hallo, en.